representant. Vær så snill og ta hjertelig imot Elvis Nwosu. Kjære Oslo-borger, kjære nordmenn, kjære alle sammen. I think because of the presence of some international guests here today, I will be speaking in English. Det gjør ikke mindre at jeg er i Oslo godt. Vi har mange bak oss. Over 1000 mennesker har skrivet under oppropet. We have over 1000 people that have actually said no to police violence. I thank you all. It's been difficult in this case because the family of Obiora in all this drama has not had an opportunity to also be in the press and see what they feel as a family. The 12 years old son of Obiora has watched all these things. He reads the newspapers, but he is not able to come out and tell people like Anna Johansson that they are doing themselves a disservice to the Norwegian police. Today, Obiora has told us, has been a flag for all the people, Norwegians, Asians, Africans, and every good people in Norway that has been victims of police violence. Obiora today is a symbol for justice. No peace without no justice. We need justice, we need justice, we need justice. It is also a message for the Norwegian police in Oslo to treat Somalians also with respect. I welcome this organization, respect and respect, respect for everyone. I think Anna Johansson has pushed himself to a corner where he cannot come out. He should resign today because he's no more a good representative for the Norwegian police. Today, Norwegian youths, Norwegian families, we've gathered here today to say no to police violence. Let's keep up the good work. We meet them in court. Yeah. Kjære kamerater, som vitne i Obiora-saken har jeg fått tre sterke inntrykk. Et av dem kommer jeg aldri glemme. Jeg var på vei hjem fra Trondheim midt på dagen. Fra lang avstand kunne jeg høre Oboras smertefulle skrek og gråt. Jeg har aldri noen gang hørt lignende skrik, og jeg blir kjemperedd. Da jeg kom nærmere, så at Obora lå i mageleie med hundehjerne på, tenkte jeg, dette var en farlig mann. Tre politimann presset ham fra hver sin kant i ned i asfalten. Jeg forestilte meg at denne mannen hadde skytevåpen. Akkurat da ringte min samboer. Jeg spurte, hvor er du? Jeg svarte helt spontant. Jeg står her, ser på politiholder, dreper en mann foran øynene mine. Etter en stund, Obiora blir helt stille. En av politimennene sjekket hans tilstand, holdt hodet hans oppe. Hodet
han helt slapp. Men fortsatt blir Obura holdt nede. Jeg blir så dårlig at jeg klarte ikke å se på mer. Den andre inntrykket sterk. Det andre som gjorde meg sterk inntrykk var da jeg fikk vite via media mannen var ubevæpnet. Jeg blir oppgitt og forbannet overfor politimennenes brutale behandling av en frustrert og en skuffet mann som nettopp hadde fått avslag på søknaden hos A-etater. Akkurat! Det tredje sterke inntrykket var at jeg fikk vite at saken er henlagt. Politimannen, politiets fellesforbundets leder Arne Johansen, går ut offensiv, skryter over politimennenes pågrepelse av Obira. I tillegg kommer det fra media at det samme politimann inn, og samme politimann har tatt halsegrep tre forskjellige folk med afrikansk hudfarge. Blant dem var en uskyldig vaskedame. Politimesteren i Trondheim sier at denne politimannen er hans dyktigste mann. Er det rart folk med minoritetsbakgrunn føler seg utrygg i Trondheim? Fuck slutten! Fuck slutten! Obura-saken har svekket troverdigheten til politiet, spesielt Trondheimspolitiet. Denne saken er en hinder. Folk med minoritetsbakgrunn skal ha en god dialog med politiet. For å gjenlese til litt inn, er det veldig viktig å gjøre saken for en ryddig og rettferdig behandling. Dette krever vi for en uavhengig granskning av saken på nytt. Ikke skje igjen. Vi krever en forbud mot bruk av halsgrep. En ubevæpnede mann har dødd i hendene på tre politimenn. Ingen tar ansvar i dette landet. Det er en skam at politiske offentligheten i Norge er taus. Tusen takk til Duren Ali, som er øyevitne til drapet på Obura. Neste taler er Abid Jaraja, som er Obura-familiens advokat. Det er helt avgjørende at folk har tillit til politiet. Og til den etterforskningen som gjøres i ettertid når politiet selv er under mistanke. Og vi kan se at den tilliten til etterforskningen svikter, og derfor reiser vi et spørsmål om ikke denne saken skal få en rettslig prøvelse. Etter vår oppfatning gir spesialenhetens vedtak en uakseptabel og kritikkverdig aksept av politivold, av politiets maktbruk. Maktbruken i denne saken har gått langt utover det vi kan godta selv fra politietat. Selv om vi generelt sett har meget stor tillit til politiet, så er det ikke slik at alt det politiet gjør er riktig og forsvarlig. Vi husker Maridal-sakene om politivold og Bumerang-sakene i Bergen. Hvorfor kunne ikke det skje igjen? Det er ikke slik at politietaten ikke har problemer, at det ikke er rasisme i politiet, eller at det ikke finnes politivold. Politiet har selvsagt et handlingsrom i forhold til den makten de kan bruke. Men man har ikke samme handlingsrom når man skal bedømme i ettertid om det de gjorde var riktig, eller om det var feil, kritikkverdig, straffbart. Spesialenhetens vedtak har familien til Obura valgt å klage inn til Riksadvokaten, som er øverste påtalemyndighet. Og man fastsetter lit til at påtalemyndigheten vil være mer prinsipiell og objektiv i sin vurdering, og at de ikke vil favorisere i en eller annen retning. Men de spørsmålene som vi stiller oss,
det er jo blant annet, var det nødvendig å bruke all den makten overfor Obiora? Hvilken fare utgjør en mann som ligger på magen med håndjern på ryggen? Det ligger på magen også. Med håndjern på ryggen, hvilken fare utgjør du? Når du har også i tillegg fått knust ditt strupehode, var det nødvendig å sitte bokstavelig talt oppå han, så at han ikke fikk puste? Var det nødvendig at han ble kvelt? Er det tilfeldig at en av de mistenkte i saken har tatt tre kvelertak på tre forskjellige mørkhudede personer? Kan vi være trygge på at denne henleggelsen fra spesialenheten er korrekt? Kan vi slå oss til ro om at det som ble gjort mot Obiora var riktig? Er det grunn til å reagere på det Arne Johansen sier, når vi hører han si at dette var et godt politiarbeid, og nærmest insinuerer at det var Obioras egen skyld at han døde? Jeg får lyst inni meg til å skrike og komme med de politiske uttalelsene jeg helst brenner for å komme med. Men jeg må dessverre holde meg litt i skinnet, siden jeg har en advokatrolle også i denne saken. Jeg har fulgt den saken fra første stund, fra dette skjedde. Og jeg har en klar oppfatning av denne mannen særlig, som er hovedpersonen, hovedmistenkt i saken, og hans holdninger, og hva slags handlinger slike holdninger kan føre til. Og det er det jeg snakker om. Selv politifolk, om ikke flertallet, så i hvert fall et fåtall, har holdninger som vi ikke kan akseptere at politiet skal ha. Vi vil ha familien til Obiora, vil ha en rettslig prøvelse av denne saken. Hvorfor kan ikke politiet bringe denne saken inn for domstolene, så at vi får en uavhengig domstol til å se på saken? Det er mange som har reist spørsmål om et sivil søksmål. Ja, det alternativet er også et alternativ, men det vurderer vi først. Hvis riksadvokaten skulle komme til samme avgjørelse som spesialenheten. Foreløpig så ser vi ikke på det som en mulighet, men vi vil selvfølgelig gå til domstolene hvis vi blir tvunget til det. Det har allerede mange personer bestemt seg for. Og det er også prisverdig at politikere nå endelig har begynt å engasjere seg i saken. Jeg leste i går på nettet at SVs Ballo hadde nå reist spørsmål om en uavhengig granskning overfor justiskomiteen i Stortinget. Jeg som er født og oppvokst i Oslo, har jo møtt på politiet en rekke ganger. Jeg har jo også skrevet en mellomfagsavhandling i kriminologi som handlet om hvordan utenlandske politibetjenter som jobber i politiet har det, og hva de ser. Det finnes jo utallig forskning om politiet som viser hva slags fordommer også det er i politiet, og hvilken betydning det får når de pågriper mennesker med annen hudfarge. Ja, jeg vil takke dere for at dere stiller opp og tar dere den tiden det tar faktisk på en lørdag å komme hit og demonstrere for denne viktige saken. Familie Obiora takker dere for dette varme engasjementet. Vi akter ikke å gi oss. Si det med meg. Kamp mot all rasisme der du jobber, der du bor. Kamp mot all rasisme der du jobber, der du bor. Kamp mot all rasisme der du jobber, der du bor. Kamp mot all rasisme. I'm here today as the incoming leader of African youth in Norway, and I'm here on behalf of many of the African youth, and not least the parents. Because what we are seeing is a trend now that the police are treating us with disrespect, and they are treating us in immoral ways that they expect us to accept.
We have members that have been arrested for running down Karl Johan Gate, which is the main shopping street. They have been arrested, put in prison cells and given fines. No question asked for trying to catch the bus. Even myself, I've been arrested at Aki Brigade under the sunlight, and they have asked me, "Hvorfor går du med solbriller?" And I have to tell them, "The sun is shining, why shouldn't I be wearing sunglasses? This is madness, and we cannot accept this. This is intolerable, this is cruelty, this is complete insanity." Thank you. Now, the things we want to see change is that the police know how to behave themselves upon the people, because even if we are Africans, whether we are Middle Easterns, Africans or Asians, we are people first and foremost. That's the thing, and they need to start treating us as people. We have rights just like everyone else. So no, what we want to happen is when we call the police and we are in trouble, if something is happening to me at the street, I don't want to call the police, because I know that when the police come, I will be the one who will be handcuffed as well. Yeah. That's the issue we are having. That's why we don't call the police anymore. They are biased people, and they have what we call neutrality problem. When I call the police telling them something is going on the corner here, I'll be the criminal as well. I cannot accept this. That's why I'm stopping. I'm telling my people, don't call the police, you will be arrested. That's the number one issue of telling the police. Secondly, the issue we have now, parents who are worried about their kids going out, is not because the kids will be mobbed by criminals or attacked by someone. They are now afraid of the police. When kids are coming home from school, when kids are coming home from football practice, when kids want to go see a movie in the weekends, they are afraid of the police. They are telling them, watch out for the police, they might get you. If you see the police, turn around and walk away. That's inacceptable, that's crazy. What we are seeing is a new generation growing up and being raised by the Norwegian authorities to not respect the law, to not respect the judiciary system, to not respect the police. And what we must remember, people, is that the police does not exist without the people. It's not the police who does the police job. It's I who call the police and tell them something is happening. It's not they who know automatically. It's me who tells them something is happening on the corner, someone did something. When they need witnesses, they'll be asking me. So I do the police job, not the police alone. That's the first thing we need to remember. Without the police, without us, the police does not exist. They need to appreciate the people more. If they didn't have the Africans, they would not know what goes on in the African community. That's the thing. And lastly, thank you for coming out. And very lastly, on the issue of respect. The thing that happened to Obera is terrible, and we are very angry. I can see that there's fire in the audience, and I'm thanking you very much for coming out. But please remember, someone has actually died. This is more than just something to be angry for. This is sadness. We need to remember, someone has died. Someone has lost a family member. And Obera is not a criminal. A criminal is a man who is shooting people, who is robbing people. Obera was an angry black man. Is that a criminal? No, that's not a criminal. If an angry man is a criminal, then I'm telling you, this country is full of criminals. Thank you very much.